og Jesu navnet. Så kører jeg bare fra. Det et her. Du ikke søtja hver vi stødd. Du ikke kjenne tøyene. Du ikke lese tøyene av hver vi stødd. Eller hever du høtt i sanden? Hikker til deg i vik og fylgje tøy. Og man løg meg å si. Ja, men jeg leste bløven. Jeg sa det innan BBC. Så jeg vet hva det er. Jeg vet hva nei. Hatt er propaganda. Og det var alt størst. Du varst. Tar luttlo soldaterna tar fylgja etter Thomas Stauro. Nu fer alt henda vei. Jeg leste inn i Reuters, og jeg leste inn i BBC og The Guardian, og ja, nei, nu er det det som du sier, til ST. Nu er det det som du sier, og jeg noen WHO. Ja, men hvor er det? Hvor står det tog? Er det sett litt og neutralt? Det er politisk stort. Det er alt politisk stort det. Og det fylgjer øynar i agenda som vil løgt av nøkron borstun overast oppe som møtast og kusser øynar fra Mare. Nere i Sveis og i Davos. Og her legger jeg der agendaene, hva det nu atlas er. Og det ser ut som agendaene er, og det klarer ikke å fullføre det sosialt som det setter seg fire. Men så blir strategien løsende omløgt. Det er atla av og til, og i 1908 at i 2019 skulle et pengalest globalt system være kommet. Det er at The Economist, 1908, her var en grøn og her at under 2019 vera kontanter avskaffet og vi tar vera pengaless system. Du såst pengar brenna av hjørne og opp ur tog røys en svinksur. Eller hva det var. Det som globalistene drømmer om og vilja få til et totalitært styre, heimsomfattende, her som tar styre og råa iver ødlun, her som du ikke fralse hevur. Og George Orwell, som skriver disse bøkene av 1908, han skriver en av 14, og han visste det fra inside information, innenfor inside kvært. Jo, frumuraren og det var sånne låsjemannen og alt tog, som jo pastor av til innere. Det egentlig det sånn og har vært sånn og i 100 år av åren, at det et innere system attanfyre som tåar i strengknar, som rævur og som styrer, ja, som vil til. Og ta i det anker som kommer ta i veien, så blir han avskaffa oss. Skåten. Stått en J.F. Kennedy var skåten i trus. Så har han helt gjerne røv her som han avduka i en myrskan plan tja elitene. Han sitter året, han helter en røv på en 20 minutter eller et eller annet. Så gjengu nekra måneder, eller hva det var, stått hos blant skåten. Og det var han som skjeit, nei, iver høver ikke. Det var elitan som skjeit han. Tog at han ville ikke underordne seg.
Han ville ikke fylgja torre atlanen. Og han avduga i det for allmenningen, og han ble skåten. Trump var åpenbart heldig ikke torre med over. Han måtte ikke slippe inn etter. Nå er Biden. Det som de nå vilja gjøre, og enden, det som det løy til Djævsins rujtje, som vi leser om i Åpenbaringen 13, som kommer å røysa seg, og at Djævren skal få øll av hjørne at møttek et merke, og i høyre hånd eller i ende. Og utan du hever det så kan du ikke kjeipe eller selja. Og de som hadde møttet til at de skulle tilbya drekan, og de som ikke ville til at de skulle drepast. Altså et totalitært styre. Og det stender om til at det alla hjørne, ryker og fatekur, staurer og løytil, og all skuldo gengen undret her. Det som nu hender. La meg bare si at akkurat som tvøybora tårnene i New York, da jeg fotlo, 11. september 2008, det var et inside job. Det gjør du globalistene sjálfur. Det var flere som ble oppringt han dagen for ikke arbeidsdag til åkken kommer hente. Og det visste ikke hvor eller hvert, men ta hente det. Og George Bush djupt i New York her. Han limer i Skull and Bones, tar møtast i Bohemian Grove i California, og offra til Moloch. Så spelar alla sig amerikanska forsettarna att de är kristna rösne. Det bär en komedia för falschen. Det är slett inte. Och George Bush äldre under 1951. Varst du när? 11. september. Under 1951 luste han akkurat 20 år 9/11 hendte i New York. Ta lusti han og en tale her at vi har en gåan dreim, vi tror ikke fyrir okken mølagan fyrir en New World Order. New World Order. Og hva hendte i 1933 vi amerikanska dollaren? Knapt ble brøttest amerikanske dollaren til at hava en trykant av her, leavur en pyramido, leia av støynen, og så overast en leisestøyner, og inni i pyramiden er et eia. Hva det her? Hatt Illuminati. Hatt frumurarner. Som trykve, Lions og Kivanes parter av, i fargen, det er bare undercover. Og alle disse templarner og alt det, det er alt, bare luttler avleggere av tog, det er bare under en øre navnen, bare for å få innpass, få limer og sånt og så, men egentlig det låser. Det er frumurare. Og så hadde jeg i fargen, det kan du bare sutja, bare innsutja. Så kom jeg til her, ja, under 1933, og samme året ble Gud skulle ha forbøy at øya Gud i Amerika, og det ble alt innhøynta og gøymt. Så du slapp ikke øya Gud. Og så gjør han hever valuta bare flott i akkurat som det vil. Tar lett det krasja akkurat det vilja. Og tar som vinnerne av det hver det krasjar til tøyr. Og de som ble større treller til EU2. Allar heimeren. Så tar gjerra allan heimen gradvist til større treller, og nu vil jeg bare hava til at jeg vil bare hava totalitært styre, så som du har sett i Kina, så som i Kina. Her som det et kommunistisk hervelde,
Og her som borgerne har angarratt, har kunnet ikke uttale seg. Jeg også vi taler vi kineser ut av gøtene, at jeg kan ikke si noe om. Hatta må jeg, det er purast oss. Hatta må jeg ikke, nei, nå spørs det for lengt. Det kunne ikke tåse. Og her det så, hvis det ble sagt at alle borgere skulle ha en vaksine, så det bare 8 gjør til attackene. Det finner vi på en dans med sjøy. Nå min spørning til tøyen som tryggvande. Ta i djævsens merke kjemur, hvis det ikke kommet. For det så være lust i milen, og nå djævsens merke, kom i feil ikke djævsens merke. Det nå kommet? Nei, det er undre nøyre navnet, du kommer ikke vite at det det. Men ta i det har lyst på, då är det vita till att det vi kjøping och selling att göra, utan det är här så kanske inte fungerar samfunnet. Utan du går under det här och budget det fullkomliga flätan och lite staten trakka som stövlar ner åt ett ansikte och gänga åt där och behandla det som lust. Utan du gör det här och finner det i ögonen och låter staten omdefiniera allt rätt och ränkt och se att det som Bibeln säger, det är inte satt till det som vi säger. Det ska du bara göra så väl och akta, annars bryter du låna och så kan du få böt och allt möjligt. Det är det som är långt suttja. Och kvar vårt vaccinan nu akkurat djävulsens märke. Det visst i oj, men hon tryggve att hon en fyrrennare, en slaubrotare. Fyre djävulsens märke. Ta i antichristi för rojande ut i uppenbarelsen 6. En kviten häste. Så var honom given en krona. Han var kruntur, han fick en krona. Corona-märke krona. Og talvirði av korona 636 folkens. Teker du bøkstavene A, B, C, som A 6, B 12, C 18, og så videre alle oppe etter. Og til det sammen så hva korona gjør, så gjør det 36. Og til det så bøkstavene i korona, så det 6 staver. Her har du 36 plus 6, eller 6 plus 36. Tja okkom som rattkikkeie, og hava lyst på, og liva daglig i Guds år, og vilja være klar til hva som helst. Her sier det hatt okkom nekka. Hatt sier mer til, hatt sier mer hver andi i oss nær. Jeg vet hva det for nekka. Og fra til at jeg sa til, ja, ok. Så er det at vi antikrista gjerra. Microsoft, til Bill Gates, tar hava et patentnummer og et system utarbeidt som tar kalla LUCIFERASE. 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 Og til patentnummer på det har 8 patentnummer siste 20 år her aloi. Og det et system som til tracking. At oppspåra, vita hva først mennesker gjør det og hvordan skal det få oss inn i menneskene? Ja, det stender her. Det stender her til og gjør et stoff som skal sprøytas inn i hvert menneske. Og til øyde LUCIFERASE, til at det stoffet som kommer inn til lyser, det kan leses vi av som avleseren digitalt eller fjärrstörst. Och så ständigt så kommer allt fram om det här. Det vet allt om det. Det säger allt om det. Det är som ständigt till tunn identiteter. Och så är det också ett som kallas ID 2020. Nu är det kommit fram till 21 och det är inte ordentligt kommit i ögonen än. Men det är ID 2020. ID 2020 WO för the world. Och så ändrar det vi 06, 06, 06. Och till Bill Gates ösne.
Bill Gates, här snär smuilaren, som det är stål på att han är ljusare och mjuk och bluson, och han vill ge miljarder till välgörande ändamål till bara för att snuta det kun. För att skulle hålla det att han är en halvgemän, det är han slett inte. Han är tickare, eller han är en nutida Hitler. Han är folkatunnare. Och han är han agenten som globalisterna brukar. Så han är uppe i klassen. Han har vunnit sig till plats i Microsoft. Så att ta i globalisterna mötas så är han här. Och så avtalar där kvärt och allt det där. Det är en lysande. Come on alltså. Och så är det kommit ut vad det är attla. Ta attla och långt för 15 år sedan. Att vi må få av stoff, tar kanna till och komma fram i stoffen och häsa stoffen avska folk på handen vatten ger hatta och så får hatta stoff in så bryter det sig ut, men det ger folk sjuk och det ger dem långvariga sjukdomar som det är så dodja förtulja. Och vi har problem, vi har för ett folk att göra det. Og østene, hvis vi kan østene gjøre mennene ikke totalt ofruktbærer, men 30% eller et eller annet. Og koner, hvis det er på veien som misser der annakvart battene, så at om 20-30 år så har vi ikke et problem med at folk kommer ned. Det er nærmere folk, altså. Jeg sier der som jeg har sett her, og til at du ikke har sett det, det er bare et problem. Det är bara ett problem. Men är det något att säga där då? Och lite färger här, det var så kommer alla danskarna tracka fram nu, foten, var så plast vart. Vet att det är en dansk amt här, minst det alltså. Och jag kan inte glömma när var det 2011-12 eller ett annat. Minns kvar det var i Danmark eller Bryssel att färger skulle vara ett flagg var här till färger och den är förra för dig. Minns jag vad det var. Det här är dansflagg stäm för det. Tar onnoken inte fralse. Tar onnoken inte att vara tar som vi då. Tog i mötet dem, og vi tar langsamt stemma der ut. Og tid som selja til sal og identitet for 800 millioner om året. Tid har man sal. Tid kunne bare fære til Danmark alle samler. Tid har jeg slags høy mer. En føringer som ikke er en rett og løsning av meg over. Hun har vi skamme av. Sier akkurat som er. Ja, jeg blander politikk og godstrygg sammen. Det hører sammen. Og jeg trykker på fullvelde. Og sjølvreie. Så hver tjau. Det skal ingen globalister ha et år eller en føden i fargen. Det er det som jeg trykker på. Og jeg trykker på fria samvisko og fria avgjøre rett til øynene og hver en øynstatlinje og i øynene og hver en male. Han skal ikke tvinges til nekka som helst, hver ikke troarlige, eller for at vi vil granse kroppen. Min kroppur er moin, men som Jesus Kristi lærersvøyner her og i Guds ande bor i meg, her er mot likam tempel høyla i andans, er ikke en forsøkskanin tja Pfizer, eller ST, eller Bill Gates, eller Klaus Schwab, eller nøkron. Det er jeg ikke. Så da jeg sier at
Foten kan stinka såna vaccin upp i rävarhåll av lagmannen och lagmannen såna upp i rävarhåll av foten. Så kan du bara förstå det som ett äggvisligt och onäringsligt uttalelse där. Men det är inte utomarsk. Det som talvirði utomarsk, og mot uttale lyser mot total vanvirring for tusen tar atlas gera. Det er void. Jeg har det siste viko, at nu, jeg sa det, siste tverviken at nu börjar det komma fram at, nei, vi skulle börja nu å kreve at avviser balkar på vei sier at her. Og det er ikke fra dem sjálvun at det kommer tar få det ærstand fra. Det har vært gjort her, og ærstand vil det kraft, og det kan skifferast, og coronapass, bla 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 bla, og hvis åttan til så kunne vi ikke fungere som hansborgare, så vi må gjøre det. Men hver er det som sitter dagsorden? Det er globalistene. Og det er globalistene som øya og styra vaksinofyrtøkene. Det er alt en planer. Det er en planer som ruttlar ut. Bæger vi at drepa folk, få folketallet ni bæg drepa og gjøre det steril. Ikke pura steril, men nästan pura steril. Og kanskje du er så hjertaleser og dummer at du bare legger det ned som en flætter, legger det flætten, bare letter, ja, bare skal, you fall down and roll over, som man sier i enskån. Om kan vilja, bare, jeg gjør hva ditt vilja. Sånn er jeg altså ikke. Og det er omkant være at det er omkant være heldur. Jeg skal nekv heldur sitte i fangsle. Edla blev halsøktur av en danskare Giljantino omstande. Men dodja vi må noen integritet intaktum. Og mine føresko King James av en brinko. Da jeg ikke atretter, så tar jeg hatten av for Nølsøyar Poll og Skrøter og Svab og Dr. Jakobsen og Hammersheim. Og Hammersheim, ja. Og til anna lever størst. Førska folkesalen, vil jeg si, hun er nok så størst konsentreret i Norrøtjen. Det er sånn, og jeg kjenner til Adam, hvordan det er det. Rattir føringar, ikke ganga 8, men ganga 2. Det er store, ordentlige føringar. Soringar halde og halver føringar. Annakvart orda sier dangst, og det vil ikke rønsa det borstur, og det vil kalla Lutla Danmark, og det kunne de skamma det kunne av. Det lå ikke svart omkun. Luktes vid nøkron som helst, ta i så klaksvis krutju vær, så var vi atler lukka som tøyr, atler stod i bysju og satt og nu skruppa ditt av henne til kan danske fanar. Det er langst stemmer ut igjen, det er ikke gjør her. Det som man så ser i stegen til at kringvarpet gonger og gjør sending at den er sending for at møyja og få forståelse i det disse ekstreme tendensene som hender her, altså hva det er det psykologiske at han fyrer at han forstand at det slett ikke. Det er hjertet deg, det er kommunister og marxister. Hvis alle føringar røste seg og sa til ham, nei, nå er nok, nå får det ut igjen.
Problemet til at i Førjun det størst flertall som bare hever et halvt hjerte. Jeg skammer at du kunne sambandsmålen. For den øyneste øynene at du kunne. Det som det nå fører til, Hvor har du givet det kun? Hvor har du givet der tversprøyter? Jeg tok som det. Du viser at det det samme i bavon? Jeg husker at han tankene det. Og så du ikke en gang blevet immun for det sånn. Og så skal du enda finne tversprøyter. Og jeg vil minne deg at det ikke en vaksine. Tar kallet det en vaksine, at det DNA-vidger. Og i her som bor DNA-informasjon som brøyder til DNA. Og styrer til din kropp i stedet for det som her. Tøknen øyter mRNA, og det DNA-manipulasjon, men det er såkallet vaksinefyrdøkner, det kallet det en vaksine. Det for at det skal være bedre måltidsen. Kallet det DNA-vidger, så i ånden tidsen måltidsen. Det var ikke en gang. Og så kallar det med bortan. Etter tøyen kommer å si at jeg var ikke borter. Etter tøyen som kommer å sutja alt, og alt kommer å være gjørst opp, og via. Lett henne være dømaren. Lett etter tøyene være dømaren, så får det sutja. Jeg vet. Og det det var jo til ikke til at inside med av noen lei, i røver ikke. Jeg har bare sett min uttingene. Så det basker jeg, tror jeg. Ikke alt for nek, men man sitter, og så man akkur fra, og så lurer man øyne til vårt. Og akkur mer. Så får man av vite. Og så det en av folk øyne som har vært innenfor Pfizer, innenfor WHO, som rundt, som avduka. Og så kommer det bare fram at her søvner, det som de sier at det akkurat det samme som tykker konspirasjonsteorier, som de kallar det. Konspirasjonen at elitan hevur konspirera, hva det gjør samansvaring at minka folketalja hjørne. Fær ut av bitchute, bitchute.com, og løyte opp på Bill Gates vaccine agenda, løyte sin til her, hikket nøkken, og lurt etter det, så kommer du helt garantera fram av okkur brot her som han heldur en tale ut 2020. Her som han snakkar om heimstrobladene, og her som han tar om folkevakstur, og vi må få bildbukt om det, og han nevner 2 ting. Birth control, hva det? Det som de kallar abort, som egentlig mor av for de bøttene. Det kommer du å finne det og døme deg. Og nummer 2, vaksiner. Det sier han her, og medan det var planlagt og utarbeidet alt det til, tar det vært gjørst covid og haft vaksiner klarer. Og av øyndlære grunner tar vi ikke nok at det bare få 8 her, der må få 2 tversprøyter. Jeg tror ikke at det det samme i barnsprøytene. Andre sprøytan ordnar avvis ting, og hinn sprøytan ordnar andre ting.
Og hver ordnar hun? Imens ting i høttene der. Gjer det klaran til djørsens merke. Gjer det klaran til å være en totale trælor, ta i djøret ruser opp. Det tar det langt å finne totaliterar lover på plass, og langt å finne folk vant vi at her, nei, hvis jeg ikke legger meg ned i flattan, og galt ikke hva som helst, nå skal jeg vaksineres etter. Jeg var slett ikke hva det er sånn. At det ikke vaksina. At det mRNA-tøkne som brøyder til DNA. Og brøyder det skal øyta seg for at styrke til immunverju. Men det er kommet fram at det gjør det ikke en gang. Det skaper noe som heter spike protein, hva det så er, jeg skiller ikke akkurat. Men det her teker immunverjene tjater, og større enn alle i øynve, og så sier det til at det sier laknar, som er korter, men som kjenner sannløkene, som vil avvære møtes ned. At kommer så et annet virus som tar et immunforsvar ikke kjenner etter, så er ingen immunverje av verje til møte. Og da kommer det bare å si at nå er det et annet slag, og det er så rævlig farlig, nei. Det eneste som er hendt til at immunverjen tjater hun ble øyløgt av her som bavens prigene som du fikk fra Pavaie. Tar her var en plan til at utrota folk. Så tar jeg to først tunne prig her, ta nytta der ikke et øyneste bætte til, ikke til tunne gagen, til aller fjerneste øyhelder samfellagssyns. Det er til at gjelda det ikke er til sjukan, og at du skal dodge åren til natur. Tror du at det er gøytek du at det er så er det dummer og hjertaleisor, nossaleisor, ryggleisor, fullstendig til det skvatt. Han som i det bare sitter og bare at det var filter, det var lagmann, og nå er det etter her, og ja, han skal utbytter. Og det er det aller fleste som er sutt. Altså, fullstendig størst. Hoks og ikke selv. Samtidig snakker der jeg ser globalistene i Davos, hva tar der a global reset. Og hva er det til? Nei, at det økonomiske hamsystemet som nå er, det skal steggast, og så skal et annet startast opp, som krever kvært. Det skal være pengalest, og det skal få okkur i håndene. Annet kan spreitast, eller det snakker også om, hør nå, det snakker om at alt skulle få et løyde merke, sendan i posten, som de skulle klistre av håndene til seg, i en tøyme til tvær, og her er pikkelutle nåler som fører akkurat inn, og så tenker det av etter. Det føler ikke du ikke bløtt til å nekke, men tar akkurat komme i hånden og det kan leses det av. Ja, leses det av. Så vet jeg så rævlig av mild og blod, og akkurat som vi sier, jaunere folk som det var ikke allmenn versen, så rævlig, og ikke badnaveren, så rævlig sånn her. Ja, det finnes ikke det beste. Ja. Og så klarer det til skrell, og så er det klare til noe hamsystemet. Her tid er totale trealer, og her tid er det langt og finnes ikke trutjer for spreiter fra Johnson & Johnson, og tid vet ikke, tid får ikke, tid er omgang vilje, og tid er selv, tid er fullstendig, altså. Og det vil ikke til å kjenne etter. Nå, jeg kjører to er det ikke til å kjenne etter, jeg vet. Du blir så ekstremer, takk. Takk.
no ekstremer til å trykva bøkene. Men det gjør folk ikke nekka, eller bidda bombo om bøkene om her, eller nekka tøylukt. Det vet jeg vel at jeg aldri funnet på. Det gjør han ikke kristen. Og jeg har hørt i Norra, anker, jeg ikke her skått folk vil boa. Første tanken. Er han muslim? Så spurte nei, han var danskere, han var normer. Er han muslim? Sier meg til. Ja, jo, han var akkurat konverteret til kvært. Islam. Ja. Det sier meg alt. Så det forklarer alt. Og en rattur etterfølger av Muhammad. Og en rattur etterfølger av Muhammad en total satanist. Det hva det alle Og alle satan. Alle ikke god å gjøre. Ja, jamstilla Jehova god vi alla. Til å si god vera Satan. Bibelen god einaste sanne god. Halleluja. Takk og lov. Djævsens merke, ja. Det innehelder tal navnshansare, etla navnhansare. Og mynd djævsens. Åpenbaringen 13 fra vers 14. Og vitt løyert har som dveljast av gjørende vi brukene av hesten kraftaverskene, som han hei mått til å gjøre i eksjøen djævsens. Sier han det til torra som dveljast av gjørende at tor skulle gjøre en mynd til djævre, som hei svari av en svøri og livte. Og han hei mått til at gjøre mynd djævsens loiv, at mynd djævsens skulle bæg tala og elva at så mennesker som ville ikke tilbya mynd djævsens skulle være drypner. Daniel og viner hans trudger tar nokta av å bodja seg for standmyndene som Nebukadnesar røste. Og tar blev tekner og varspeir inn i en eldsovn. Men den fjerde mævren var tjatamen som øyde Jesus Kristus. Fyrst skal og en nazistisk eldsovn tja Klaus Schwab nere i Sveis eller i Tyskaland eller midt i Danmark eller hver dag kommer gjøre der enn at jeg skal hava vaksina tjatar løgmæver og dansefote og politi og vaste. Kan jeg bare fortelle deg om. Det er globalistiske nisser. Og det vil ikke av det en gang. Det vil ikke av det. Det gjør bare det som blir gjørst. Det som det ferdig noen av oss har med seg til ST eller et land. Og leser på det her. Og det blir alt stort. Det blir skrivet i omkring nevnt, og så blir det sendt ut. Og når det fylles ned, så det ikke velsatt. Så boykotter vi det, og så videre. Således det akkurat politikere bare maskotter og nisser. Dukker. Lagmaur en dukka, og han var et åndsju. Han var ikke alltid at han en dukka. Jeg forteller det der at han Og veldur öllun, ja. Ikke vil du ikke tilbya min djausen skulle være drypner. Ta etter kjemur, ta verda whatever. Give it your best shot. Og han veldur öllun, bæg smavun og miklun, rujkun og fatøkun, frujun og trælun, at møtteka og et merkje og i høgru håndsyna, etla og i ennersyna. Ja. Og i hessen kan òsne byggva til at kvært at det så avvirkat at tutt høtt, og du fært også av håndene, men du avvirkar også tutt høtt. Og i hessen her er det nødje tøknene bor AI, Artificial Intelligence. Og de som har finnes av sprøytene, de har vært målt, at de kan måles, de negmøyre elektrisk. Som om de blir sendere for omkring. Et eller annet har vært gjørst for at de skulle avlesast.
det immun for covid? Nå, jeg behøver ikke. De får covid. Allikevel. Selv om de vaksineret i tverrferer. At det ikke vaksina. For at den er høttet en dumme hunter. Dumme hunter, ja, du som ikke sørst det her. Og kallar meg dumman og trust du som kringverpet spør opp for der. Det dumme hunter. Dumme hunter. Ja, for å bruke bibelska åring, så vil jeg sagt dumb on purpose. Willingly ignorant. Som det stender, i 17. Peter. Willingly ignorant. Som vi og avvitande vi vilja, de vil ikke vita. Det er dummer hundar. Kallar seg tryggvandi og ikke vilja fylgja vi, og Jesus ber okkom fylgja vi, ta i ende narskast. Ta i det sånne ting, ta litt i høvertykkara. Ta og vite at endeløsning tykkara narskast. Halleluja. Velder öllum beis maun og miklum ruggen og fatakum frugin og trælun av møttek et merskje i høyre håndsyna etter i endersyna. Og at ongen mever måtte kjeipa eller selja utan han som heie merskje etla navn Josins etla tal navnsansara. Og i hesten her LUCIFERASE, som en tøkne som Bill Gates har klart. Så det her, det og det av sprøyten til det finnes det kun? Eller det kanskje ikke? Det kanskje løsende det frem av? Det vet jeg ikke. Men det er chansen for det, det gjør jeg altså ikke. Du vil søtte langt nå, vi ser vaksinen som nå kommer ut, at implikasjonene jo akkurat her som stande her. Og i Australia, Kanada og i Israel. Og her noen land her som heter langt kommer langt fram enn her til okken enn. Her som stjøtnerne her har vært for at føre det langere. Men sagt du tar brøyta launar og få falskje, tar gjerne falskje bensje, for å få deg klar, for å få deg bodja seg, for å tar kunne innføre drakoniska lauer, diktatoriska, harreislige lauer, som tar så innføre, og som tar så ikke være vilje til å ta atter nærkant. Tøy jo bare nisser. Og det som egentlig styrer, det et annet. Som ryser seg, som globalt, som Josens rydje. Tid som langt og bare utan å hukse om det, for å få det kun tvers brøyter. Hvordan er det ta verilig Josens merke kommer, som godt kan bare være litt frumerke til klistrer hånden og en tøyma. Alt gjør det, alle Facebook, alle vinner kommer Facebook, og alle mannheten kommer gjør det også. Nå har vi det, ja, og jeg kan ikke gjøre oss arbeid i morgen. Så kører du på. Og ta blod og parster av en system som kommer at være diktatorist, som kommer at si deg hva du kan og hva du ikke kan tilby og alt, tryggva og alt det der, og hva du kan halta og sia og alt det der, og ikke tale fralse, og ikke troar fralse, og du skal tryggva sånn som ST-dikterer. Hva er det her? At reiva røyer alt funnet sådan. At det borster alt funnet sådan. Bare hese beid hinsene jo satanisk. Hatt det satanisme. Aborst og reiva røyer satanisme.
Og det det som vi trust, begge fra løgtinget og fra allmenn fjellmiddelen dagliga. Og så heldig du at bytter tar ikke stålig på det, først løgtinget eller allmenn fjellmiddelar. Du er ikke rettelig rettskikkavur. Du er drukken av en hårdomsvunne som jeg ikke vil ha part av. Jeg vil ikke smakka det. Og det som jeg nevnte for det er LUCIFERASE. Man vet ikke om det er langt å implementere eller om det er innførst 17 atter. Hvordan kjøtt? Jeg tror vi er bare 2 år fra tog. At det ordentlig er det. Og da jeg husker om fra 2008, vi husker til togene her, og også åren til hvordan alt det brøttes ikke nek. Fra 2008 til nå, vil si at det var ordentlig, hvordan det koncentreras truste og brøydingene og alt. Og så først var det 20 år, så vil si at fra 20 til 15 hentet rævlig nek, og så atter nå, Det er akkurat som at han togjen her, hun halverast. Her lukkar som ta all brøydingen bare, det som annars tog 20 år før, det henter på 5 år. Og nå 8 år, nå bare, tog at heimer vi knytter sammen. Under som globalisten, under elitene, som luciferister. Tar kattel ikke sånne tøkning for LUCIFERASE utan åndsju. Tar tilbya Lucifer, og jeg sier åtten av blunka vi at covid-vaksinerna er til at gjøre folk klar til møyre og større drakonisk inntriv. Drakonisk, hva er det for noe? Øyne, herreislig. Big Brother. New World Order. Det er steg av amerikanske dollaren, så er han 33. Ta der gjør det av lovlig til å palle på at jeg er god. Hvor? Tror jeg der visste det. At fra 33 inn til et avvist at nu fleit Fudjarheimeren bare han ble bare nekka utopisk nekka og utøkjelitt. Og så er det bare en spørning om tog inntil det er så utarma at det er så overlitt og det må endernutjast. Men det var planeren. Det var tøytarfjerne av god. For å skape inflasjon. Og hva er hendt i fargen bare siste 2 årene? Jeg leste og sa det av en forsøg og en bleie frutjadein. Det blir 100% dyrere av bygge i fargen siste 2 år. 100%. Det sier meg at det som bygge og det er bygge rymlig godt. Det kommer aldri ned å gjøre det. Og det er damer elitene. Tar man damer til at du aldri, at ja, men så er det tar som øye til. Og så tar du knoklas for å betale til bare renter. Det er damer de finnes til. Men det er vi 2 omgående glede for, det var ikke. Nei. Det vil jeg gjøre folk til trealder, og det vil jeg ikke. Er det tvøret enn så? Soringar tar seg til dømes skal jeg drepa til? Skal jeg drepa til? Og han mener ikke det skal jeg drepa til. Han mener, og skal jeg banka til? Og
Det är också det samma som tar jag säger att här om att ta kan stinga vaccinen och berevna koronan. Ja, men tar det långt och sodomittar och rävarar. Tar det rävara pratkumen. Lagmavor. Det är inte hårt jävla pratkumen eller jävla talnar sån. Han är en sodomittafrämjare. Det är drottningen i Danmark ösne. Det var fyra lagmavor ösne. Ja, men du släpper inte vara lagmavor utan du är det. Så tar det sodomittar, tar det långt och rävarar och hjärtan och i hötten någon. Och då så vill jag tvinga näka även mot hött som är alldels inte skojt om, så säger jag att stinka upp revna på den öron. Särskilt du nu ser man en tjojas, nej? Är det så för långt ute? Ikke etter munnen hadde, og ikke etter munnen hjärsta. Jeg har ikke skam eller samvetskubbit. Hadde ikke nekka som jeg må jotta for god, ja, sier for nekk. Jeg behøver ikke. Så lengt fra tog just nu. Og tid som tåla det her, og tåla hatta. Tåla seg sinten her, og tåla at høyra det her, og tid som ikke øsast opp om det. Men øsast om det at sjure seg at hun stinkar vaksiner og berevner på nøren. Det er for jeg for jeg viser at her, hvordan skøyt bort til høtten, og hjerteleiser. Og for tørnaver, for dreier, det som vender nye vender opp, for koppa over høtti på 15 år. Her er våsdømmer, let han som hever skil telja tal djausens, til det talet kjønne manne, og hans tal er 626, tal djausens. Som jeg har sagt der, 606 tror jeg bor i korona. Det bor langt i korona. Og patentnummeret til et tracking system til Bill Gates er 060606. ID WO 2020. 060606. Det har vi langt lagt ut av hjemmesynet som er. fkj.fo. Og LUCIFERASE. LUCIFERASE er det stotta navnet for det. Det hever et lengt lakna litt høyde som er under 5-6 år. Og det begynner vi human tracking, det tracing og et system, bla bla bla. Men først det er human. Men systemskipanen, evne og ta kallar det LUCIFERASE. Gjerst som vi sier, Johan, at A til 6, B til 12, C til 18, og hikker på hesa bokstavene, og isen er fotla lenga navn, det første er human tracking og et eller annet. Teker alt det, men teker human borster. Altså, hever du human vi, så blir det til tjejen som nekka, men teker du human vekk. Hva tals er det så? 636. Og den sen med mæveren som er talsmæveren for vaksinen som du lette Lucifer sprøyte nøyte. Lucifer og ST og Bill Gates og Klaus Schwab og Løgman og Fotan og politioverstand, som alle er bare avvitende nisser, da vet jeg hva ikke innelig ut. Den samme mæveren hever patentnummer på det her. Som i prinsippen skal, det er et evne som skal annakors sprøydes nøyde, etla tar arbeid øyne vi tog, det skal bare klistres av hånden, altså tekkes det av, så er det kommet her. Så kan det leses, så kan det kjøpe selja. Og da er det LUCIFERASE. Og dette er det som nå kommer til er bare stivust, det som nå begynner, men hver er vi kommet til, og hva har du sprøytet nøyde? Ikke hva er det? Det eneste var til at jeg skal ikke ha det. Det er det eneste var. Og grunden er til at jeg vet det, at det var langt snakk om
At de må få anker evner og få det inn i hvert menneske og gjør anker evner som du tar kjenne hele sentrene, hver det religiøse sentret og hvis du tar for et avvist evne opp her, så lammes det. Så først du religiøse ekstremister er være bare medgjørlige. Gå roboter, så kommer du. Selv i Afghanistan og alt det her. Hatt det å snakke om. Og lenge tog. Og så har man også snakket, hvordan skulle vi få det inn? Ja, men vi må få et andingarvirus. Som det som covid til et andingarvirus. Som så vi skaper andingarvirus, og så får vi sprøyten i hvert menneske, og så har vi kondisjonere alt, gjort alt klart til, du vet, å være nyttelige roboter. At det å være en nyttelige roboter til djauren, det kommer ikke å være. Det kommer ikke å være. Ikke tale om. Ta inn og suttje til. At det som langt nå kommet, lojtest djausens merke, og ber tale 606 og i hødd og reiv. Det måste du ikke si, nei, det er egentlig passende å si det. De som tåler at landene her, så det middagsskapen, det må du tåle høyre, hødd og reiv. Og opp i reiv, og så videre. Opp i reivene går en øren, det må du tåle høyre. Det kan reivere pakk. Reiveren og drumpa satanister i det. Min bibel sier meg til, og i oppenberingen 14, vers 9, og en tredje angelen fylte taimon, siande vi herrar rødt, nekar mevor tilbye djaure og mynd hans, og møtetje merke hans og enne sutt etter håndsuna. Han som gjør det. Jeg har ikke sagt at koronavaksinen er det, men jeg har helst sagt at den ikke er det. Hun ber navnet Lucifer mølevis uiser, hun ber garantera, at det sier ikke karantena, garantera hans taluiser, 660, fløyestene. Patentnummer og at det er Human Tracking System, det ber det uiser, og korona ber taluiser, 660 alle steder. Og det er det talet som stender her. Så jeg tror ikke å si at det ikke er det. Og langt og flere steder er det blevet sånn at åttan du hevur finnes det på sprøytene, så slipper du ikke å kjøpe, eller selge, eller arbeide, eller nækka. Så hvor er jeg å si at det ikke er det? Men god nøye til som hun sprøyta det, og som engrer det. Man god rønsa det ur der. Og var det til hødd og til hjärsta intakt. Nekra mevor tilbyr djauri og mynd hans, og møttekje merke hans og enne sutt etter håndsvina, hinn samme skal drekke av vøynenon av røye gods, som vil helt ut utan blanding inn i byggar harmarøyes hans, og han skal være punslar vi elde og svavele og i nerver henne høyla og ønkla og i nerver lamsins. Han glætast. Visse nu, det er evner og her som jeg sier satanistane sprøyden utekon. Satanistane sprøyden utekon. Jeg sier satanistane sprøyden utekon. Hvis det nu er evner som lamma tøyn førløyga, at jeg behøver tryggva. Lamma til sentri ut der, som gjør det føran for at vi er en tryggvante. At han religiøse sansen ut der, som god du skapt og givet der, at han bare lammast og dør, og du er ikke fører for at du blir bare doven, bare ikke fører for at tryggva mår. Så er det innlysande at du er lagtur.
Og så blir stateren og det heimsystemet tøyn god, og hva sier jeg? Så må jeg akta. Så må jeg akta. Nå stender foten her og sier det, nå må jeg akta. Nå må jeg, lag meg og foten stender så, nå må jeg akta. Nå må jeg akta, annars. Annars kvært. Du er ikke hjärsta. Som vi sier, Johanne, du er skuid bortur. Hva er det merker? Ding dong. Ding dong. Så snackar vi en man og jar som sier til at jeg var en av merkeligast han kjente. Og så bare, alvar. Han sier også til at han var løyen, men jeg bare av. Alvar, så. Som vi sier, Jan, det kommer etter tøyene dømme om. Jeg prøver ikke å forsvære meg selv. Som vi leser, Jan, i engelsk King James, let another man praise thee, and not thine own mouth. Nei, så at det her, og mandat, og det øyer ikke med. God øye med, Cæsar øye med ikke. Jeg sier Cæsar, det er heimsystemet her, det øye med ikke. Det skal aldri øye med. Jeg skal være en gode borger og alt det her, og oppfylle mine plikter, men det kommer ikke mandat, eller løgbå over min kropp, at ta stoffet skal inn i min kropp. Aldri. Og så til tikkene som sier at jeg må stendig ikke her, at om det drekker noen deilige ting, så skal de sjekke deg, så tales jeg at det gjør ikke med folkene der bare. Det er korrupt. Du tar merker ikke til at du frivillig først og drekker, og prøver god av, du vet. Du vet, ja, men det skal ikke skje med. Nei, det er hvis du blir tvinger til det. Hvis du blir tvinger til det, så skal det ikke skje det. Hvis herremenn kom her og tog meg, og hala meg ut i en politibil, spreita av meg, og var fangslig 2 år, og så leislaten, og ble ordentlig snedgjør av det, så hadde det lagt meg. Men det er jo utenfor min vilja. Og det er ikke vært mer sint. Hva gjør du ved meg? Men hvis jeg bodger meg og sier, ja, det er egentlig min god mamma, og jeg må ikke missa mamma, og jeg må køyre min større jeep i margin østene. Så at gjør bare hva til vilja, ja. Jeg kjenner tikkere typer. Da er Jøsens merke kommer, ta tekka ditt. Ja, for glatt vekk. Akkurat som ikke. Jeg så ikke langt tikkere hjertet nå. Det er så gang sett ikke noe til. Det vet jeg ikke av korona, 666. Og at en nødt vaksinetøkning som er LUCIFERASE, at det er human bursdur, så talvirði du som sitter etter er 666. Og hvor man skal ta human bursdur, tog det sier det, for åkken som er rettskikket i andalige, og som kjenner fra Bibel, at her er noe som er lekst, og i tøymen som møtekker det her, til fjerne ut dem. Og de ble tilbygere av hverjon, kjøren. Som vittløyer at han heimen til å tilbya kvann, drekan, som er hver, Satan. Er jeg nå så svekker? Kallar meg hva til vilja. Og jeg legger ikke å jeg sier det sammen til familiefels det er, og hokse om hva halda det nå til å halda hva til vilja, skuidioter. Dumme idioter. Tykker at dumme idioter.
Idioter? Ja, idioter. Som ikke teka Guds år for fullt, men teka det av viko og alt. Det som kommer nye jobben ES, WHO, det er alt korrupt. Elitan hever en plan om å minka folketallet i hjørnet. Til en ta allmennar suger, hukte på det gjør. Jeg så vanlig, jeg skriver ikke nye, og det er ikke bort av meg å si ting uten å dokumentere det, men annakvært tror du meg ikke til utteltøyen, og til ganske godt kan det selv. Det er jo folketals, hva skal man kalla det? Så når allmänna suger i Amerika. Folkat her som du sagt. Folkat her i det. 320 millioner. Folkat her i 2025. 100 millioner. Stenter her. Ta skjutja, grafen er så, og så fra nye 2 trinkar. Om 5 år. Altså, hva vant det å hente? Hva for det hente? Hvor skulle 2 tringer dødja? Ja, min sannføring, det som jeg halte, det som jeg sitter her og sier der, det er det. At globalistene er hættakken. Da er hitlerister, mordarar, da som er overst oppe. Og det er ikke her vi sagt at hver limor i ST er det, men det iverrående elementet, iverrående ideologien, antenøytøy, er Satan. Tror jeg vi har sagt flere for hatta helvetes ST, utan å blunka vi sier hatta helvetes ST, det er et helvetes ST. Det er vært utjøkken ST, som ble stavna at han har sånn hansparti at halda fria hjørnet, så knappt så koppast det høtte, og så ble det til at lykkast størst borst som det skulle være nekka godt. Så det ble her tidsi. Så at menneskene er ikke gau. Vi er ikke bygd av Jesus Krist og av år hans. Vi er bygd av mennesker og det som mennesker kan framløya, så er og verda satanist. Menneskens lier visdomur, han er djævlalier. Tid som trykker på menneskene, jeg trykker slett på menneskene. Slett ikke. Hun er ønt, menneskene er ønt. Jakobs brev 3, 15. Hesen visdomur styr ikkje nyer omanifra, men er gjerriskur, sansaligur, djævlaligur. Visdomur, hvis det ikkje visdomur som styr omanifra, hvis det er gjerriskur, visdomur, så er han sansaligur, det som du føler og helter, og alt det her, og i det sjálfun, som er fadle menneska. Og så stendte djævlaligur. Ty at her som øvundan og strui her er ørskymlan og kvart iltversk. Men han visdomur som er omanifra, er fyrst røynur, så er han frisamur, mildur, nemmur at vera bønavur, fotler av miskunn og gavum fruktun, utan partuskne og utan hikl. Utan hikl. Og det som du sagt, mer enn neka. Hikker du på covid, og hikker du på det som agendaen og hvordan det utarbeider seg til hikl. For det første så er det ikke en vaksina, og tar kallet en vaksina. At det er ikke en vaksina.
Hvordan du hykker på det? At det ikke er vaksina. At det det som kallas det enskun DNA therapy. Kjemur brøydet ut DNA. Skal ikke pilka med mot DNA. Halde ikra fingrar lengt vekk. Og min kropp er ikke til sølo. Og det er et av de tingene som skøtja, seler, til mannasaler. Jeg lyste det. Mannasaler. Ja. Det er alt det som seler, det enda vi mannasaler. Så skøtjan og heimsystemet, skøtjan røyer av heimsystemet. Skøtjan er Vatikan. Skøtjan er Vatikan. Hon røyer av djauren og styrer det. Inntil djauren og kongene skulle røyse opp og drepa skøtjana. Lekkane av. Ta her og ta bare brukt henne. Ta unnigende. Jeg unnigende det. Hon har omgatt vi kyrkja Jesus Krist, og jeg vil kjenne henne slett ikke. Jeg vil kjenne slett ikke på han, eller hva Vatikanen, som nekka som helst, og Jesus Krist likane. Ja. Alt det som gjør at jeg kan påleggromsferien i til Rom, så ikke på han, stand her av Patstorgen. Det er også en skujtbort. Jeg kan si at det er øyne at det er skujtbort. Det er enda babsar som gjør det. Og jeg var i Rom i sommer, jeg sa på han. Så tok på Satan. Han som tilbyr djauri og myntans og møtekur merskir. Så at det kommer at knyta saman et veraldligt heimssystem og et atrunarligt, det kommer ganga hånd til hånd, ta i du fast det merskir, ta av sidu der, ta av nokta du òsne til en egna ratt, den egna avgjera ratt, ta erst du ognen tja einen heimssystemet, du skal bæra listra. Nå tar jeg tog og hoppa av. Og til som halda til at 20 pur utanfyr, ja, jeg er utanfyr. Jeg har langt hoppa av. Og til som halda til at jeg er svekur for å ha hoppa av, og ikke, og til sutt og kalla meg svekan alt det som jeg sier. Jeg tenker man sutt at jeg har rødt og så godt som ødelen som jeg har sagt. Og som det gjør en fløtt. Og King James er Guds ord. Hon er Guds ord. Guds endelige ord. Guds endelige produkt. Gode liv vi grekst og hebraist. Det er brent opp. Akkurat som tar en rakett for opp, så er hesten tangent til, så slipper det, så får hit vi er. Det er så sånn det er. Halleluja. For jeg kullar med. Amen.